Ser du ikke det igjen? Han vil helst på den enden. Ja da! Ja! Og det er det mest tydelige noensinne. Ja. Ja, det er det mest tydelige. Ja, den var tydelig. Her kommer en nøtt. Yes! Og gjør dere klare? Ja. For nøtten er at du må barbere bort håret på halve hodet. Ja, men herre min! Ja, men den er ganske enkel. Jeg gjør det. Ja. Nei! Jo. Jeg har hatt noe er det på tide at jeg barberer halve hodet, altså. Å, fy faen! Ja.